Takk til alle dere som kjøper lodd. Dere bidrar til at barna vinner. I dag er det en litt grå dag her i Oslo, men takket være alle dere i Postkodelotteriet, så kan vi se frem til en litt grønnere fremtid med mer natur, siden dere kjøper lodd. Så tusen, tusen takk.